64, og jeg har noen helt spesielle naboer. Se, her er en med en klump, og en gjør et klump, og en som er bittelitt grann plump. 61, 62, 63 og 4. En liker det varmt, en liker det kaldt, og her er du to, og de liker alt. 61, 62, 63 og 4. Noen er snille, noen er skumle, men en ting er sant. Historien om Lillys lillebror. Hei, Lissi! Hei, alle sammen. Du ser litt sur ut i kveld. Jeg er det. Det er lillebroren min. Han er en skikkelig skrytepave. Hvorfor? Hva har han gjort? Jo, bare fordi jeg liker å tegne, så har han også begynt å tegne. Han hermer etter tegningene mine, og nå har han ødelagt alle de beste blyantene mine. Si meg, Nilsen, husker du historien om strutsen Lilly og hennes lillebror? Jeg tror det. Er ikke det den om egget og kampesteinene og det ville fossefall? Vent litt. Du må begynne en historie med begynnelsen. Ja, og alle sammen må sitte godt først. Tusen takk, Erten og Berten. Jeg tror vi er klare nå, Georgina. Dette er historien om Lillys lillebror. Hver morgen gikk strutsen Unni og hennes unge datter Lilly en tur sammen. God morgen, Unni. God morgen, Lilly. God morgen. Nå ser ikke Lilly akkurat ut som moren sin. Ja, antar det. Ja, de er begge strutser. Klærer jeg denne blomsten, Lilly? Du synes ikke jeg er for gammel for blomster, gjør du vel? Neida, mamma. Du er fin. Hei, kan vi ha matchende blomster? Og Lilly gjorde allting sammen. De var virkelig beste venner, og det så ut som det aldri skulle forandre seg. Jeg er så glad for at du foreslo disse palmebladene, kjære. De er helt perfekte. Men så en dag vekket Unni datteren sin med en stor overraskelse. Juhu, Lilly. Se hva jeg har. Hva? Hva er det? Dette er den nye broren din, kjære. Bror? Tenk så gøy dere to vil få det. Ja, selvfølgelig får vi det. Vi kommer til å få det kjempegøy. Vi må være veldig forsiktige, vennen. Lillebroren din er dyrebar, vet du. Bysandrull baby, jeg skal og slår sprek. Se, mamma, jeg har en ny blomst. Er den ikke fin? Ja, kjære, du er nydelig. Mamma, det er tid for morgenturen vår. Jeg beklager, vennen. Mamma har ikke tid i dag. Men vi går jo alltid morgenturen vår sammen. Joho! Så, hvor er nykommingen da? For en søt liten sak. Og han ser akkurat ut som moren sin. Hvem vil se den nye dansen min? Oh.
Den natten fikk ikke Lilly sove. Hun var fortsatt sint fordi alle overså henne. Dumme egg! Ingen spurte meg om jeg ville ha noen lillebror her i gården. Og det vil jeg ikke. Den neste morgenen måtte Unni av sted for å finne litt frisk gress til Reira. Kjære Lilly, kan du passe egget mens jeg er borte? Selvfølgelig, mamma. Jeg elsker å være sammen med lillebroren min. Vi skal ha det gøy sammen, ikke sant, bror? Søt. Greit, lillebror. Du og jeg skal gå en liten tur. Så, du tror du kan overta, du? Det skal vi nå se på. Hallo, Unni. Hvordan har du det i dag? Bare bra, takk. Og hvordan har barna det? Jeg tror at de kommer til å bli veldig gode venner. Lilly ville gjemme egget et sted hvor ingen noensinne ville finne det. Mamma er hjemme! Lilly! Egg! Unni var veldig bekymret. Hun bestemte seg for å be Nilsen om hjelp. Hør etter, alle sammen! Hva er galt? Hva har skjedd? Lilly og egget har forsvunnet. Nei! Ikke få panikk! Ikke få panikk! Vi sender ut letemannskaper øyeblikkelig. Jeg leter i sør. Jeg leter i nord. Jeg leter i vest. Jeg leter i øst. Og jeg leter de stedene som er igjen. Vi er ute og leter etter Unnis egg. Det har forsvunnet. Vi leter etter fine kampesteiner og stange, og de er vanskelig å finne nå til dags. Kampesteiner? Bare overse ham, Nilsen. Vi skal være på utkikk etter Unnis egg. Vi har lett hele morgenen, og ikke én kampestein i sikte. Ser ut som uflaksen min snur. Klar for angrep, plukk, plukk. Vent litt, Ronald. Jeg kan se noe på toppen av de kampesteinene. Turball! Vent! Nei! Hva hent de andre? Nei! Lillebror min! Kom tilbake! Unnskyld meg! Egget trillet rett mot Sambamfossen. Der er de! De stakkars ungene mine! Godt gjort, Lilly. Du er en helt. Men egget sprakk, og det er bare min.
egg må sprekke en dag, Lilly. Det er sånn vi finner ut hvem som er inni det. Mamma? Det er den nye lillebroren din. Hva skal vi kalle ham? Daniel? Da blir det Daniel. Ja. Så de ble faktisk bestevenner likevel? Uatskillige. Akkurat som oss! Vent, så skal jeg hjelpe dere. Tusen takk, Lissi. God natt. God natt, Erten og Berten. Og takk for historien min, Georgina. Så godt! Poop-a-soup, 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 poop-a-soup.